I forrige måned så la han fiskeriminister Per Sandberg fram en stortingsmelding der han foreslår å avvikle både leveringsplikt, bearbeidingsplikt og aktivitetsplikt for trålerne. Vi skal nå snakke om noe som heter Fisken tilhører kystfolket, en aksjon som på gang. Og det skal snart være et folkemøte på Melbu vedrørende dette. Før vi kommer til det møtet, så vi så heldige at vi har med oss han Roald Mathisen. Du mange år i ansatt på Havfisk på Melbu. Og du har engasjert deg veldig i dette forslaget, eller denne stortingsmeldingen, og det som nå skal vedtas om få dager. Kan ikke du fortelle hvorfor du mener at dette kan bli så dramatisk, for vi kan jo se Melbu i første omgang? Ja, det som jeg ser det på, jeg har jo vært i denne næringen i 50 år, og trålerne, jeg begynte faktisk i 63 så lang tid tilbake. Mm. Det var flere mannstrader siden, og trålerne de kom jo til Melbu på grunn av å skaffe råstoff til den nye fine fabrikken på Melbu som var bygd like etter krigen. For Melbu ligger slik i løpet at de har aldri vært noe slik at de kunne ha en sånn veldig flåte av vanlige båter. Så de er bygd opp om trålere, og den første båten er jo, som mange kjenner til, var jo Stolten som kom 17. mai 1956. Og så kom det mange trålere etterpå det. Ja, så kom de som etter hvert opp igjen på en snor. Det var en stor fabrikk her, som var knyttet, eller som de leverte. Ja, den var jo bygd opp egentlig under krigen av tyskerne, men så ble den jo tatt, da tyskerne forsvant, så ble den jo tatt av nordmenn da som krigsbytte og bygd opp. Det var jo han Gunnar Fredriksen var det, som var den største aktoren i det. Så, og den fabrikken der, den måtte jo råstå, for det var en av de største fabrikkene i Norge, og det var jo, denne fryseteknologien var helt ny i den tiden der. Og Melbu hadde ingen flåte som kunne opprettholde full drift her, så det ble jo sesongbetont og permittering og ditt og datt, og derfor kom da trålerne. Ja. Du har sagt, eller jeg vet du mener, at dette er et av de viktigste møtene som skal være. Folkemøtene som skal være på Melbu noe tid. Ja, jeg har sagt det, i hvert fall i nyere tid. Ja. Det her er ikke bare snakk om de 90-100 arbeidsplassene på filialegget. Du mener at Melbu som sådan er veldig, veldig utsatt nå? Ja, Melbu er veldig utsatt. Jeg tror faktisk Melbu kan være den plassen langs hele kysten, Nord-Norges kysten her, som mest utsatt for å kan bli nedlagt. Hvis de her pliktene til han Sandberg og de her regjeringen blir besluttet nå i vår. Det skal jo besluttes ganske snart. Og så jeg mener at Melbus befolkning bør nå vettes i besøkelsestid. Bør gå mann av huset for det her møtet, i hvert fall for å møte opp om dette her. For det er ikke snakk om bare de arbeidsplassene, det er snakk om kanskje nedleggelse av hele sted. Hva ser du for deg helt sånn konkret? Hvis dette blir vedtatt, all denne leveringsplikten forsvinner, hvordan ser du for deg? Hvordan blir det da? Jeg ser det rett og slett ut slik at filetfabrikken på Melbu blir nedlagt. Så alvorlig ser jeg på det i hvert fall. Og det har store konsekvenser også for samfunnet ellers? Ja, det er ikke bare de arbeidsplassene det er snakk om. Her er det snakk om hele Melbu i første omgang, og så er det jo snakk om kommunen, og så er det er jo et problem langs hele Nord-Norge, da, for det blir Melbu nedlagt, og de pliktene kommer, så er det jo flere anlegg som står i fare. Og det er akkurat det. Det gjelder hele regionen. Og Lofoten med, eller hele kysten sånn sett, men her i nærheten også Lofoten. Ja, det gjelder hele Nord-Norge faktisk. Så er det at det skal være et møte nå på onsdag, som lokalutvalget sammen med flere skal arrangere. Og Mats Uppmann, for seg velkommen til deg også, leder i lokalutvalget på Melbu. Takk for det. Ja, dere har tatt tak i dette og ønsker å arrangere dette møtet. Hvem er det som er i lag om dette folkemøtet?
Det først og fremst Molus som står for denne aksjonen. Men med oss så har vi jo Arbeiderpartiet, LO, Rødt og så næringsforeningen på Melbo stiller seg også bak dette. Mm. Ja. Jeg vet at dere har hatt en del møter. Hvordan liksom stemningen? Er dere litt usikre på hvor dette går? Nei, jeg tror det blir bra oppslutning. Problemet var jo at vi fikk vette litt sent hva tid han skulle holde dette møtet. Så vi fikk jo ikke begynt planleggingen nå for bare noen dager siden. Mm. Men vi hadde jo en lignende aksjon i fjor. Og det var enda en 4 år tilbake før oss. Men jeg tror i år at det blir bra oppslutning. Og jeg tror det kommer masse folk. Ja. Startet med fakkeltog, skikkelig symbol det. Ja, det tror jeg viktig, og jeg tror det også kan vise seg bra i media hvis vi er så heldige at TV kommer, så tror jeg det også litt effektfullt med fakler. Roald, hva du tror, hva man kan oppnå med å ha et sånt folkemøte? Ja, det vanskelig å, altså... Han Per Sand, fiskeriminister Per Sandberg, han har skylappa, så han bør vi ikke tenke på å skal omvende. Han fer jo nå på en sånn signingsferd rundt omkring og skal prøve å belære oss nordlendinger og gamle ærverdige folk som burde kunne ha belært han en masse, men han er ikke innstilt på det. Men det som den største effekten av det her er hvis vi får et massivt oppmøte av folk og får en del og han vil jo komme med sine argumenter for det her og så er det jo deltakernes håper jo de stiller opp og uttaler seg og plukker litt sunn det her, for mange av de her uttalelsene hans og hvordan han skal hjelpe av det her, han kalles medisin han foreskriver, det er helt uforståelig egentlig for folk flest når vi vet hvorfor tråler han og hvorfor de kommer hit til Melbo. Vet du Mats opplegget på det her, skal det være debatt eller skal det være sånn han sier, belæring, en tale? Vet dere det per i dag? Nei, altså det vi vet er at han kaller det et folkemøte selv. Okay. Men vi har jo vi prøver jo å mobilisere sånn at vi får mest mulig folk, og det trenger ikke bare, jeg tror ikke det kommer bare folk bare fra Melbo, jeg tror det kommer fra både Lofoten og ellers i Vesterålen. Men at vi har, at vi sørger for at det er, hva vi skal si, voksne folk som tar ordet, og at vi får litt ordentlig trøkk i det, det tror jeg er viktig. Gode argument. Ja. Møtet, det skal være i 1,5 time. Og så tenker jeg, hvis det er en veldig mange talletrengte og folk med gode argument, ikke det litt kort tid på, med 1,5 time. Hva du tror, Roald? Tror du engasjementet er så stort at vi kan drøyde litt? Jeg tror det egentlig er behov for flere timer, egentlig, sånn sett. Men jeg tror nok debatten bør være litt strukturert, og at de debattantene som skal uttale seg, at de holder seg til hovedpunktene i det her, det som virkelig er essensen i det her med at trålerne er til for landanlegget. Altså den verdiskapningen som trålerne kommer med, den skal kunne nyttiggjøre seg mest mulig på land ved å skape arbeidsaktivitet og helårige arbeidsplasser på land. Det er det som er, det er det som var helt fra børjan av. Du skal være med. Ja da. Ja, du kommer. Ja, og når han kommer, hva tid er det at han, Roald, må stille da? Da må han stille først i fakkeltog, skjønner jeg. Fakkeltoget starter 6 på Fergekaja på Melbo, og så går vi opp til skolen, og der starter folkemøtet 6:30, og så skal det etter sigende vare til 8. Og det på onsdag? Onsdag 10. mai. Ja, det må vi få med. Og merk dere det at det er... På skolen, i skolens aula det skal være, og ikke på samfunnshuset denne gangen. Riktig. Da får jeg ønske lykke til med arrangementet på onsdag. Håp på masse folk og sammen til deg. Takk for du kom, Roald. Så håper vi det går mann av huset og at folk vet å møte opp, for det er uhyre viktig.